Hola amigos! Jeg fikk bare så plutselig lyst til å lage en videoblogg om en fotballbane. Hele verden er ikke opptatt av fotball. Hele verden, det er jo sånn som de sier det på spansk. Todo el mundo. Skal vi se på fotballbanen her i Mérida. Lurer på hva tid da sist var noen som gikk så langt ut på denne grusbanen her, så det jeg gjør nå. Ja. Bare så for å fastslå hvor vi er, så ser dere Torre de Mérida der. Så dere forstår vi er ganske nær der vi bor. Og jeg er for så vidt glad for det at ikke folk holder på med fotball her. Sånn dunk, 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 dunk hele veien. Altså i Norge er det noe som heter fotballbinger, og de er jo en sandpest og en plage for alle som bor i nærheten. De hører sånn dunk, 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 dunk hele veien. Men med denne her flotte fotballbanen vi har her, så har vi ikke noe støyproblem. Ikke i det hele tatt. Nei, er den ikke flott? Så her. Kan dere nesten se huset vårt midt i bildet. Nei, fantastisk fotballbane. Det er godt at det vokser noen trær på en bane. Det gjør det litt mer interessant når du skal spille. Nei, selve fotballbanen der, det er jo en katastrofe. Hvis du tenker antall bruksminutter, for den er da i løpet av de siste 10 årene null. Men de har lagt en tennisbane her. Nå er det jo dårlig vær akkurat nå da. Og den er faktisk ganske populær, så det er ikke alt parkvesenet gjør som er like mislykket. Så normalt så vil det være folk som spiller tennis her. Men det ligger nå heldigvis litt lengre vekk fra der vi bor da. Så vi har ikke noe støyproblem ut av det. Og ja, vi kan jo ta så fort vise hvor snille parkvesen er med hundene da. De har jo lagt til egen drikkevannsfontene for hunder. Men det er ikke sånn at hundene klarer å betjene den selv da. Altså her er det for menn. Men se her, for hunder. Trykker du på knappen der, kommer det vatten ut, så hunden kan drikke. Så parkvesenet gjør veldig mye gode ting også da. Ja, nå kan vi jo se hele denne tennisbanen her, mens vi hører vattnet sortle i bakgrunnen. Tennisbanen bra. Hvordan noen fant på å bygge en så dårlig fotballbane, det kan du jo lure på. Det er jo en ganske grå dag i Mérida. Men det skal visstnok ikke være muligheter for regn i dag i alle fall. Så vi satser på det. Ja, vi er fremme på Baltasar. Nå blir det redigering og opplasting. Nå kan vi se værbloggen fra i dag, for der var det en ganske god del fine bilder fra Mérida. Ja, velkommen til lørdagens værblogg. I går så var det jo svart fredag, Black Friday. Og i dag er det grå lørdag, grey day. Ja, sett så grått. Det eneste gode med det hele er at det er
vel ingen som helst mulighet for at det kommer noe regn i dag. Men det er i dag. Dere vil jo snart få se langtidsvarslet. Og som det fremgår av langtidsvarslet, så er det definitivt fare for små mengder med regn. Sånn irriterende mengder med regn, sånn som ikke hjelper naturen en plass. Ja, sånn som de som har sett værbloggen en stund vil vite, befinner jeg meg nå på taget av Mercadona-butikken. Det er på tide å gjøre litt innkjøp til helgen. Vi har lite toalettpapir og knekkebrød blant annet. Kanskje vi til og med skal kjøpe en kitsch. Jeg skal i hvert fall inn og handle nå. Endre har tatt seg en tur ut for å ta noen flere bilder. Så vi får se de, før vi ser på langtidsvarsel og sånt noe. En liten ting til, før vi ser på Endre sine bilder. Du vet, for en tid siden så gikk vi jo ofte på den kinesiske wok-butikken der, wok-buffeten. Men etter at de begynte med dårlig kvalitet på maten, så har vi ikke gått der. Og det er sikkert derfor jeg ikke har lagt merke til det. For dere husker det ikke lenge siden dette skiltet ble nymalt. Må se hvordan det ser ut nå. Det er jo talentløst. Det er jo nesten nymalt, jo. Ja, så får vi kikke litt på de bildene som Endre tok i morges. Det blir nok ikke mye varme i dag, 20 grader, enda kaldere i morgen, 19. Så det er i hvert fall vinterlige temperaturer. Tirsdag, da varsles det regn. Det tviler jeg på at kommer, men det er i hvert fall med på langtidsvarslet. Kaldt i hele Europa, antydning til litt varme helt nord i Afrika. Nå kommer vær i Stavanger, så kommer kaffebloggen etter det. Ja, det har vært et jævlig vær i Stavanger med hagl og dritt og faenskap og låge temperaturer. Og akkurat nå på radioen så hører jeg på Ytring, og de forteller om en pastor som er sånn kreasjonist. Altså, jeg mener, det å være kreasjonist, det skulle vært kriminalisert. Altså, tenk å tro at Jesus rei på dinosaurer og spiste dinosauromelett og sånt, altså. Hvor idiotiske kan du bli? Bare i USA, altså, nå har jeg ikke snakket om vær i Stavanger så mye, men det er helt jævlig. Det er nesten like jævlig som det er borte i USA, altså sånn trosmessig. Tenk å tro på Jesus, altså. Blir det galnere enn det? Jeg er helt oppgitt det. Ja, vi får ta med dagens kaffeblogg. Rett nok uten vedlegg, men i hvert fall dagens kaffeblogg. Hvis du vil se den tekniske prøven fra i går, så kommer ikke den her. Da må du se den på kaffeblogg-kanalen. Men her er i hvert fall dagens hovedblogg. Ja, det blir jo alt for langt å ta med hele kaffebloggen her i videobloggen. Så den får du se på kaffebloggen sin egen kanal. Han var ikke noe særlig god i dag heller. Nei, la meg heller høre Garland Jeffries, Hail Hail Rock'n'Roll.
never too late for changing the color of the color of her, the color of him. It really does matter what skin you're in. Big yellow taxi cab, pass me by. Jeg håper jeg så glad i dag. Hurra! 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 Slå litt gjerne av. Jeg ser det videre av meg. Han gjør stopp de her. Høy grunn i roska og retne general. Sivel lyst under rødden vaskela. Her salg. En sigurett høy smilsum. Med der et sånn av kino. Og i den lille røye et seg. Synes jeg. Yeah, so truly never can get any ever but imagine there's no heaven, nothing to kill or die. Yeah.
herre, herre, glad i alle snakker jeg på høye herre. Hurra, heie hopp, jeg så glad i dag. Hurra, hurra, hurra. Ja, jeg må si det er utrolig hva innsats enkelte av dere har lagt ned for å prøve å finne ut hva det var jeg sa baklengs der. What a total waste of time, hva? Hva som skjedde på Strandsenteret? De bildene her fra Ole. Dere får videre mer om det i kaffebloggen i morgen. Kom på en kaffeblogg nær deg. Jeg er yrkesskadet. Ikke sant, jeg har vært masochist i så mange år. Hvor mange trailere tror du jeg har sett? Go and see this. Don't miss that. The most wonderful thing in the world is coming to a theater here near you this Friday. Neida. Vi får bare håpe på fred. Det er ikke noe annet å gjøre.